oppsummere litt dette med IFRS og si litt generelle tips og greier. Ja, altså jeg tror det som jeg tror er viktigst, det er på en måte å skjønne forskjellene i de to metodene 1640. Jeg skal oppsummere litt mer, og da skal jeg faktisk oppsummere ved hjelp av tilleggsanskaver, og som egentlig berører egentlig essensen her. Ja, unntak og sånn. Jeg tror vi skal komme oss over egentlig på et, ja, altså hva som fastsettelse av virkelig verdi og sånn, hvordan du gjør det. Hvilke faktorer som inngår der, det tror jeg ikke dere får noe om. Det er så avhengig av situasjonen at det tror jeg ikke er så relevant. Ja. Det som er et poeng, det er det at virkelig verdi, når du skal måle virkelig verdi, så er det basert på markedsverdi, ikke eierspesifikke forhold. Eller foretaksspesifikke eller eierspesifikke forhold. Slik at hvis du for eksempel som foretak eier har på en måte inngått en leiekontrakt som gjør at som er innmari mye verdt da, og som gjør at den eiendelen er mer verdt enn markedet fordi at det er du som eier den, da skal ikke det inngå i den virkelige verdivurderingen. Virkelig verdivurdering en ren markedsvurdering. Altså det man kaller eierspesifikke forhold. Eller eiendomsspesifikke, jeg tror du også har brukt begrepet eierspesifikke forhold. Ja, de skal holdes utenfor, og eiendomsspesifikke forhold, det er virkelig verdi som gjenspeiles i markedsverdien. Altså, det som er spesielt for det som eier, skal ikke være med virkelig verdi. Det er markedsforhold, det som ligger i selve eiendommen, i en markedsvurdering av eiendommen, som skal med. Man passer på at man unngår dobbeltinnregning. Altså, hvis man da tar med hele eiendommen med klimaanlegg og alt sammen, og vurderer virkelig verdi av den, så må man ikke i tillegg også balanseføre klimaanlegget. Da blir det dobbeltinnregning, det må man passe på. Forskjellet mellom IAS 40 og IAS 16 skal vi nå se et eksempel på. Altså virkelig verdi, 40 det kalles virkelig verdivurdering, mens 16 kalles verdiregulering. Da foretar vi en verdiregulering til en markedsverdi. Skal vi se, vi kommer opp med et, ja. Vi skal se på... Ja, skal vi se. Ja, verdireguleringen, det står i IAS 16-39-40, det er begrepet knyttet til den da, mens det andre er på en måte en virkelig verdivurdering. Norske regnskapsregler har ingen definisjon av eller egne regler for behandling av investeringseiendom, for at du er bundet til anskaffelseskost. IAS tillater at investeringseiendom har vurderes til virkelig verdi, ikke tillater at norske regler, og IAS har også mer omfattende krav til notopplysning. Vi skal se på et lite avsluttende eksempel. Et aksjeselskap stiftes i slutten av året med et innskudd på år 0, med et innskudd på 1 million, brukes i et tomt. I begynnelsen av år 1 investeres hele innkapitalen i tomt, og verdsettelsen av tomta skjer da, som vist her, 10%, altså stiger med 100 000 år 1. Ytterligere 10% i år 2 til 1210, ytterligere 12% av det, 10% av det igjen til 1331 i år 3. I slutten av år 3 selges tomta til 1,4, og man får derfor en høyere faktisk verdistigning enn opprinnelig estimert. Selskapets skattesats er 28%. Hvis vi ser bort fra skatt da, det er ikke så viktig her, men hvordan blir resultatmålingen etter norsk grensestandard her? Hvor mye tjener du på tomta? Mm? 400, gjør det ikke? Du har kjøpt henne for 1 million her, og du selger henne her for 1,4. Da har du tjent 400 000. Hvordan periodiseres det der etter norsk grensestandard? Enig? Etter IAS 40, ja.
Enig. 100 første året. 1 million til 1,1. Andre året 1,1 til 1,21. 110. Og tredje året. Vi kan ikke tjene mer enn sum. Vi kan ikke inntektsføre mer enn det vi faktisk har tjent på tomta. Nemlig 400. Og da må resten tas her. Blir 190, blir ikke. Eller vist som her. Her salgsgevinst. Her verdiendring. Verdiendring. Eller regulering. Eller hva verdiendring, ja. Det korrekt. Og så har vi da gevinst her. 190. Gjenspeiler seg selvsagt også i balanseført verdi. Anskaffelsesmodell. Tomta 1 million, 1 million. Og så har vi bankinnskudd med 1,4. Står jo uberørt, sant? Hvis vi får ta verdiendring, så står vi med balanseført verdi 1,1, 1,2. Og så blir det også bankbeholdning. Det vil sitte med utgangen over 3 der også. Hva slags skatt er det her da? Nå kommer skatten her. Skatten betales jo når tomta selges på 112, så betalbar skatt er 112 her. Mens i andre tilfeller så må vi avsette skatt for den inntektsføringen, verdiendringen vi gjør her. Sånn? Akkumulerer seg her. Og så blir det konvertert til betalbar skatt ved utgangen av år 3. Da blir det jo betalbar. Da må vi jo bare tilbakeføre. Hva er skattekostnaden i år? Hva var skattekostnaden i år? Bare for å ta det. Hva var skattekostnaden i år 3 under den virkelig verdimodellen? 53.200. Kan noen si meg hva den skattekostnaden består av? Hæ? Ja, hva sa du? Ja. Den er 53.200, sant? Ja. Og du måtte skatte av... Når betaler du skatten? Den betaler du i år 3. Hvor mye skatt betaler du? Jo, av gevinsten på 400. Sant? Slik at betalbar skatt er 112. Ja, ta helt. Var 212 da? Jo. Og resten da? Endring utsatt skatt med 58.800, var det? Det er skattekostnaden etter den modellen. Betalbar skatt, 112, og endring utsatt skatt. For at den utsatte skatten her går jo fra 58 til 0. Den er jo nullstilt i og med at vi har realisert tomta. Dere som er skatteeksperter, er det mulig å etablere en gevinstkonto på tomt, salg av tomt? Kan du det? Ja. Jeg vet ikke. Hæ? Inngår tomt der? Ok, ja. Da lærte jeg det. Så da kunne jeg utsatt den skatten her, egentlig litt da. Men det her forutsetter vi at vi skattes 100% ut. Ja, du får finne ut av den. For her, altså poenget er at når du inntektsfører, så må du jo avsatte skatt i de to årene. Avsatt skatt. Hæ? Du kan samle deg på en sånn inntektsførings... Og det er 20% inntektsføring da. Ja, førstutsummet på gevinst- og tapskonto. Ja, på gevinst- og tapskonto. Ja. Du kan kjøre alt inn der, og så tar du 20%. Ja. Ja,
Ja, det är ju bättre än att betala allt nu. Ja. Mm. Ja. Ja, kontantströmmen är ju inte så intressant då. Då ska vi se lite på den sista foilen. Nämligen den som omhandlar sammanligning av två modeller. IFRS 40 versus 16, 16 versus 40. Det är gjort här. Här apropå examensoppgave, detta här är fem till examensoppgave. De uppsummerar i grunden mycket av sakerna här och ja, i alla fall det jag tror folk kan också folk hinna på det här. En, vilka alternativa värderingsmodeller kan man benytta för anläggningsmedel och utlägg efter IFRS? Det var examen våren 2011 tillvis. Jo, tillåter alternativ efter IAS 16, det är anskaffningskost eller värderingsmodell som står i IAS 16 29. Och det står att du har valget där, principvurdering, principvalg. Och då närmare definition av de två står i 1630 och 1631. Valget må göras konsistent per klasse av anläggningsmedel. Anskaffningskostmodell i utgångspunktet tillsvarar GRS. Värderingsmodellen visar värderingen via annan intäkt, other comprehensive income. Och så har det tredje alternativet, det är då IAS 40 som säger anskaffningskost eller verklig värde. Valgmöjlighetskonsekvens för alla sällskapets investeringseiendomar. Lägg märke till att i IAS 40 så företar vi inte avskrivning och inte för exempel dekomponering, för då värderar vi värdien. Vi bryr oss så mycket om enkelkomponenter och sånt, men vi ser bara på värdien, oavsett vad den värdien består av, så ser vi på värdien av bygget IB, värdien av bygget UB. Ändringen är en resultatkomponent som heter värdeändring. Men så att i IAS 16 så har du då, då ser du som ett bygg och då ska du gärna dekomponera visst det är nödvändigt. Men du har också möjligheten till då att gå utöver anskaffelseskost och så brukar värderingsreglering av den värdin. Punkt spørsmål 2, samme oppgave. Ett sällskap har två bygg med två sektioner, hvor den ene sektionen benyttas till utleje och den andra sektionen benyttas till egen drift. Vurdere om hele bygget skal behandles etter samme vurderingsmodell. Hvis det seksjonert ut, to forskjellige seksjoner, to forskjellige bruksnummer, altså sånn i grunnboka, og kan selges hver for seg, så er det separate bygg. Du kan bruke N på den ene delen, 40 for eksempel, og 16 på den andre delen. Men betingelsen er at de er skilt ut, seksjonert ut, og da har du egen bruksnummer i grunnboka, plus att du kan sälja, man kan sälja separat då. Förklara generellt vad som menas med dekomponering och vad som är formål med detta, är det relevant att dekomponera utlägenomar som är värderade till verklig värde? Du ska resa mig ut. Ja, det är inte lika att det han ligger ju att det sitt. Formål. Det kan inte dekomponera. Nej, det stämmer. Att utlägga om en verklig värde, då kan du inte dekomponera för då ser du på en verklig värde in oavhängigt hur den avskrivs sån. Då bryr du dig inte om avskrivning. Då är det verklig värde som täller och du historisk kost och minus avskrivning tälls inte. Dekomponering formål. Det är inte aktuellt att dekomponera utläggning och benytta verklig värdemodell. Däremot är det aktuellt under en anskaffningskostmodell efter IAS 1643. Och då vill ju på något sätt då vill ju värdering om det ska avskrivas eller inte. Eller när du ska värdera verklig eller värdereguleras eller inte, det vill ju vara försagt att efter nedskriven värde. Alltså balansfört värde efter avskrivningar. När det gäller formål med dekomponering så är det rätt att ge en riktigare periodisering av värdefall, riktigare avskrivningar. En visst du inte dekomponerar. Och grundparagrafen där eller en god hänvisning där är på sida 1501 i revisionsbok.
Altså denne som da snakker om anvendelse av IFRS-løsninger innenfor god regnskapsskikk. Så skal vi se på et annet eksempel som illustrerer egentlig ganske godt forskjellen på de to her. For det ene bygget til selskap foreligger følgende informasjon. Anskaffet 2.1.2065 for 22 millioner, antatt levetid 40 år. Mye av det er avskrivningen da. Tja, 40, 22 delt på 4 er 5,05, blir det ikke? 550.000 i året. Vi får se. I hvert fall her er det snakk om, vi har tre takster, utgangene 5, 6 og 7. Sett opp resultatstørrelser og balanseverdier for investeringer dersom hele bygget vurdert etter IFRS IAS 40, gjør det samme dersom det etter IAS 16. Ok, skal vi ta det på tavla før vi ser på neste side. Informasjon har dere der. Mitt spørsmål er hvilken resultateffekt har vi og hvilken balansestørrelse har vi? Altså ved kjøp da. Ved kjøp så kjøper vi for går i banken eller tar opp et lån og kjøper det her for 22 millioner. Og vi bruker IAS IAS 40. Vi bruker 40. Ok, hva gjør vi da ved utgangen av XT5? Hmm? 40, akkurat det vi snakket om. Vi bruker 40. Driver da med avskrivning? Ja, vi bruker 40. Nei, hva gjør vi da? I stedet for å avskrive så... Den skal i hvert fall opp i 23. Hva er de endre? Opp til 23, pluss 1. Et år senere, hva gjør vi da? Verdi 25, pluss 2. Og det her går strålende. 1,12, XT7, pluss ytterligere 1, 26. Der har vi. Det foretas ingen avskrivning. Verdiendringen vises over ordinært resultat. Differensen mellom anskaffelseskost og virkelig verdi avsettes til fond for urealiserte gevinster. Der skal jeg hjelpe dere med en liten referanse. Dette har ikke vi vært borte i enda. Men hvis dere nå går inn da... For dette med, det her, dette fond for urealiserte gevinster kommer inn, skal vi se. Og hvis dere går inn nå på den her standarden, hvilke punkt var det vi snakket om? Jeg glemmer. Skal vi ha, vi må gå tilbake igjen, og så se, det var altså punkt 40, 35, ja, punkt 35. Her står det, en gevinst eller et tap som oppstår ved endring i den virkelige verdien av investeringseiendom skal innregnes resultatet i perioden da gevinsten eller tapet oppstår. Det står ikke noe om hvilket... Ja. Vent litt, jeg må bare se her. Ja, ok, det står ikke. Nei, men dere kan godt, dere kan få lov til følgende her. Dere kan gå inn på den standen på 40-35, og så skriver dere jamfør aksjeloven, paragraf 3-3. Jeg skal bare finne den nå. Nei, unnskyld, nå er det 3-2. Det skal stå paragraf 3-3. Jamfør aksjeloven, paragraf 3-2. Aksjeloven 3-2.
Der står sånne fond for vurderingsforskjeller. Og så 1485, skal vi se. Ja. Kan dere der kan dere da slå opp på side 1716 i fond for urealiserte gevinster? Og så kan dere der skrive jamfør NRS V fond for urealiserte gevinster, og den finner dere på side 1485. Altså der står det liksom hvordan disse fondene skal bygges opp da. Vi har ikke vært noe særlig inn på det, det er ikke så viktig, men det kan være greit å vite referansen. I den der, så skriver du jamfør aksjeloven paragraf 3.2. I aksjeloven paragraf 3.2, og forsvitt også i den IAS-en, eller i IFRS-vedlegget, så kan dere skrive jamfør NRV, NRV, nei, NRS mener jeg, V, og den heter da Fond for urealiserte gevinster, og den står på side 1485. Fond for urealiserte gevinster. Og du har vel ikke lov å skrive sideanvisning, men ja. Ja, kan skrive punkt. Ja, punkt punkt 963 i revisors håndbok da. Å mm. ja. Nei, dette er ja, hvis du slår det på side 1485. Altså det, der henvises det til ja til punktet i den ja. Ja. Det kan du gjøre. Mm. 441 ja. Eller 411 mener jeg. 411. Ja. Det kan du. Ja, men du tenkte punktreferansen i revisors håndbok en annen. Men punkt 411 i den ja. Altså grunnen til det her, det er at når du inntektsfører på en måte her, vi skal vente nå, har alle notert? Grunnen til at jeg tar opp det her, det er at når du inntektsfører etter IFRS på denne måten her, for eksempel verdiregulering her, kan du ikke disponere, så kan du ikke føre dette mot annen kapital, men det skal gå på et eget fond for urealiserte gevinster. Og det er et bundet fond. Det er ikke et fritt fond, men det er et bundet fond. Så alle, det vil si at alle sånne korrigeringer du gjør i forhold til IFRS, det påvirker ikke utbyttegrunnlaget ditt. For det som inngår i utbyttegrunnlaget, det er frie fond, altså stort sett overkurs og annen kapital. Det som ikke inngår, det er jo fond for urealiserte gevinster, og dette er fond for vurderingsforskjeller knyttet til egenkapitalmetoden. Derfor var jeg tok opp dette, og jeg visste at vi måtte innom det, men nå har jeg nevnt det. Hvis man følger verdireguleringsmodellen, altså 16, IAS 16, og her sto det da at selskapet gjør det samme dersom verdireguleringsmodellen IAS er brukt, bruk toårig verdiregulering. Altså man verdiregulerer ikke hvert år, men kun annet hvert år. Da gjennomfører du avskrivning på vanlig måte, 550 som vi snakket om, og så verdiregulerer du her opp til
25 millioner, og så avskriver du av det neste år. Og så verdiregulerer om to år igjen. Litt dårlig eksempel, det skulle egentlig vært verdiregulering hvert år, det var det beste. Men her det andre hvert år. Hvorfor verdireguleringen her? Hva var verdireguleringen borte i år i XT5, i XT6? Den var til sammen på 3 millioner de to årene, i 5 og 6. Enig? Hvorfor regulerer vi her opp med 4,1 da? Betydelig mer? Jo, for det, altså 1,1 mer, fordi at vi avskrever to år før vi regulerer opp. Altså, dere skjønner det. Forklarer vi ikke posta under enkapitalen, der har vi egentlig allerede svart på det, som blir berørt når du benytter virkelig verdi etter IFRS-reglene. Du skal ikke beregne avsetningsstørrelse, bare angi hvilket fond. Der står det, den norske varianten av verdireguleringsreserve i IAS 39. Der ja, kan også ha referansen der, IAS 39. Kan også gå inn i den IAS, på punkt 39 der, så kan man bare skrive jamføre det som er den referansen dere har lenger opp der. For den norske varianten, dere kan da gå inn i den der, i 39, og så her står det da, dette stemmer jo ikke helt da, skal vi se. Nei, unnskyld, det er 1639, det er 1639 selvsagt du skal inn på der. Du kan også der skrive samme jamfør. Skal vi se, 1639. Da må jeg godt... Ikke 4039, men 1639, synes det var noe rart. Altså. Da må jeg helt fram da. Da dra opp her. Og der kan dere da ja, akkumuleringsreglene under betingelsen. Ja, der kan dere streke under verdireguleringsreserve og så skriver dere jamfør aksjeloven paragraf 3.2 der også verdireguleringsreserve jamfør aksjelovens paragraf 3.2, rett og slett, fordi at på norsk så kaller vi den der for fond for urealiserte gevinster. Det norske navnet på verdireguleringsreserve, det er fond for urealiserte gevinster. Og dem inngår da altså ikke i fri egenkapital. Det står faktisk omtalt også i 4.1.2 da, i den samme standarden. Ja. Oppsummert kan vi si at norske regnskapsregler så har vi historisk kost, og vi har transaksjonsbasert, altså egentlig definisjoner på grunnlag av resultatregnskapet, men når det gjelder periodisering og sammenstilling og transaksjonsprinsippet. I IFRS så definerer man hva eiendeler og gjeld er. Kunne gått nærmere inn også på mer spesifikt på hva definisjonene er og sånn, men det gjør vi ikke her og nå. Men man definerer eiendeler og gjeld, og det på en måte gjør at du får opp en balanse, og så framkommer resultatregnskapet som en residual, som en følge, som en konsekvens av definisjonen av egenkapitalen. Altså differansen i balansen er lik IB-UB, det er lik resultatet. Så det er to forskjellige måter å definere på. Da er klokka presis ett, i hvert fall den der borte. Hvis det er greit, altså vi kan godt, hvis det er greit for dere da, så trenger vi ikke ønske lykke til eksamen og sånn i dag, men da kan vi godt
programmerende forelesning fredag den 28. i 11. klokka 9.15, en 2-3 timer. De to temaene som er ønsket per dette øyeblikk, det er enkapitalmetoden innenfor konsernregnskap eller tilknyttet selskap. Og så er det også dette med knekkpunktløsning og dette med avskrivning av eiendeler etter enten knekkpunktløsning eller full reversering eller full inntektsføring, kostnadsføring. Hvis dere da ønsker andre i tillegg, så sender jeg mail til meg. Jeg kommer nok ikke til å kikke så mye på det her før på den torsdagen, tror jeg. Nei, den torsdagen er faktisk på møte med revisorforeninga. Så da kommer jeg til å se på det på tirsdagen da. Men bare send meg mail, så kan jeg kikke på den og komme igjen på den torsdagen. Og skal prøve å sende ut også et program i løpet av torsdagskvelden i hvert fall. Hva sa du? Ja, jeg gjør nok det. Ja, jeg gjør det. Nei, nei, jeg skal ta opp den. For det må behandle dem likt. Ja. Så den blir tatt opp. Ok, men da gjør vi sånn. Så får dere en sånn pep-talk da. Nærmere eksamen. Ok, takk for i dag.